President, jeg er veldig tilfreds med at vi har kommet til enighet om årets hovedoppgjør i staten gjennom avtaler med partene. Årets oppgjør i staten gir en årslønnsvekst på 1,7%. Dette er i tråd med frontfaget. Frontfagsmodellen er viktig, særlig i krisetider som nå. Frontfagsmodellen bidrar til å sikre konkurranseevnen og gi tryggere grunnlag for høy sysselsetting og lav arbeidsledighet fremover. President, er et overordnet politisk mål å gi mer ansvar og økt lokalt handlingsrom til virksomhetene. Derfor har staten i de siste tariffoppgjørene lagt stor vekt på at mest mulig av den økonomisk disponible rammen skal avsettes til lokale forhandlinger, både i avtalen med LO-stat, Unio og YS-stat, og i avtalen med akademikerne. Det er viktig at statens ulike virksomheter i størst mulig grad selv får fordele lønnsmidlene i forhandlinger med lokale tillitsvalgte. Virksomhetene er ulike og har forskjellige utfordringer og muligheter. Årets tariffoppgjør er imidlertid et særegent oppgjør, både med hensyn til økonomi og tidspunktet for etterfølgende lokale forhandlinger i virksomhetene. President, det har derfor vært viktig for meg å få til en avtale som tar hensyn til virksomhetenes behov for et forenklet oppgjør. Jeg er derfor godt fornøyd med at vi innenfor en meget begrenset disponibel økonomisk ramme ble enige med LO-stat, Unio og YS-stat om sentrale tillegg som sikrer alle en reallønnsvekst, og at profilen på tilleggene sikrer likelønnsprofil. I avtalen med akademikerne er hele den økonomiske rammen avsatt til lokal fordeling. Jeg føler meg trygg på at virksomhetene finner gode løsninger i forhandlinger lokalt med akademikerne. For øvrig er de to avtalene i all hovedsak like når det gjelder sosiale og økonomiske vilkår. Jeg er også fornøyd med at vi er enige om, med alle de fire hovedsammenslutningene om å arbeide videre med å utvikle lønnssystemet frem mot neste hovedoppgjør. President, jeg merker meg at medlemmene fra Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV vil ha Stortingets vedtak om at neste hovedoppgjør i 2022 skal resultere i én hovedtariffavtale. Til det vil jeg si at organisasjons- og forhandlingsfrihet er et viktig prinsipp i arbeidslivet i Norge. Arbeidstakerne står fritt til å organisere seg i ulike forbund, som igjen står fritt til å fremforhandle avtaler på vegne av sine medlemmer. Det er lang tradisjon for å respektere at lønnsforhandlinger er partenes ansvar i det enkelte oppgjør. Å binde opp resultatet av fremtidige lønnsforhandlinger vil være i strid med avtalefriheten. President, så har det også blitt reist fra komiteens leder og fra representanten Nordlund en problemstilling knyttet til at uravstemningen avholdes i morgen. Og jeg har stor forståelse for at dette er noe som tas opp. Vi har imidlertid tatt høyde for dette i romertalsvedtak nummer 5, der de som refererer til tjenestetvistlovens paragraf 31, som gir anledning til å bringe den streiken som kommer ved et eventuelt nei i en uravstemning inn for Rikslønnsnemnda. Så er det slik at vi har litt dårligere tid i år enn vi har hatt tidligere, og det skyldes jo at lønnsoppgjøret ble flyttet. Dette skulle jo vært behandlet i vår, kommet inn i revidert nasjonalbudsjett. Nå er det tiden og veien, president. Det åpnes av for replikkordskiftet. Første replikant er Stein Erik Lauvås, deretter Per Olaf Lundteigen, og deretter en Karin Andersen. Lauvås, vær så god. Takk, president. Forslag 1. Stortinget ber regjeringen fremme en egen sak for Stortinget om nye retningslinjer for lederlønninger og andre typer godtgjøring for ledere i staten som bidrar til reduserte lønnsforskjeller. President, flere kommunalministre fra Høyre har sittet og sett på at forskjellene mellom folk øker, mellom de rike og de vanlige arbeidsfolka, mellom arbeidsfolk og mellom toppledere i staten. Og gang på gang så kommer det tomme lovnader om å rydde opp. Hvorfor vil ikke Høyre støtte Arbeiderpartiets forslag om at nok er nok, og at nå må det ryddes opp blant samtlige statlige toppledere, altså støtte det forslaget som nå ligger til behandling i Stortinget i dag? Statsråd Astrup. President, jeg har ansvaret for lederlønnsutviklingen i staten, ikke for lederlønnsutviklingen i statlige eide selskaper eller andre virksomheter med delvis statlig eierskap. Så jeg kan snakke for det jeg har ansvaret for, og det er satt et tak, det ble satt i 2015 på 2 millioner kroner for ledere på statens lederlønnssystem. I 2015 så strammet regjeringen inn på etterlønn og retrettstillinger for ledere med åremålskontrakter. Og i år så har jeg satt et absolutt tak tilsvarende frontfagsrammen for hver enkelt departementssektor når det gjelder lønnsøkninger for ledere på statens lederlønnssystem og toppledere på hovedtariffavtalen. Og det brevet gikk ut 15. april i år. Jeg har også begynt arbeidet med å sette ned et lederlønnsutvalg i staten, og utvalgets mandat og sammensetning har blitt drøftet med hovedsammenslutningene, og forhåpentligvis vil det også kunne bidra positivt til de å diskutere de problemstillingene som representanten reiser. Neste replikant er Per Olaf Lundteigen, deretter Karin Andersen.
Lundteigen? President, det her lønnsoppgjøret er en viktig del av regjeringens inntektspolitikk, og her får vi da greie på hvor regjeringen ønsker å gå. En ønsker å ha mindre landsomfattende reguleringer og mer lokale forhandlinger, altså større forskjeller. Men mitt spørsmål, president, det går til protokollen som er undertegnet av Mats Wilhelm Ruland og til meglinga, hvor det da heter, citat, «Megleren framla forslag i samsvar med vedtak med vedlegg til møteboka. Alle parter anbefalte forslag og vil sørge for relevant saksgang videre. Svarfrist ble satt til 13. november 2020.» Og så, president, så prøver da statsråden å vri seg unna det penible her, at Stortinget behandler saken før organisasjonene har meldt tilbake, ved å vise til romertall 5, hvor det heter at den kan bringe tvister innenfor tariffoppgjøret, innenfor Rikslønnsnemnda. Det var vel ikke meningen at den paragrafen skulle brukes på denne måten, president, eller er svaret ja til det? Statsråd Astrup? President, det er en viktig paragraf som jo avklarer hva som vil skje dersom man ved uravstemningen skal komme frem til et nei. Og det betyr at Stortinget kan vedta proposisjonen i dag, men dersom det da likevel skulle bli nei i uravstemningen, så vil partene kunne bringe, da vil saken kunne bli brakt inn for Rikslønnsnemnda og få sin avklaring der. Og det er jo helt i tråd med sånn sett prosedyren i slike tilfeller. Neste replikant er Karin Andersen. Andersen? Ja, president. Det gjør saken for Stortinget veldig komplisert at denne uravstemningen skal være etter beslutningen. Og jeg ber da statsråden nå om å redegjøre for hvordan dette vedtaket som eventuelt da blir gjort i dag, hvordan det vil bli å anse i en situasjon hvis det nå skulle bli et brudd og skulle bli et nei. Vil da denne saken være, altså vil man da ikke bevilge disse pengene og komme tilbake i en ny sak, eller hvordan vil statsråden håndtere en slik situasjon? Statsråd Astrup? President, hvis det skulle være slik at det blir et nei ved en uravstemning, så vil jo da saken bli brakt inn for Rikslønnsnemnda, som er en tvisteløsningsmekanisme. Så vil jo utfallet av det, avhengig av, si noe om hvordan vi er nødt til å håndtere saken videre. Hvis det er slik at man da kommer til et annet økonomisk resultat, så vil jo det måtte bringes inn for Stortinget, naturligvis.